Vi legger ut med rutebåten fra Fittefjell og går langt ut på toppen av Brunøya. Dette oismilde steineiter, ubebygd. Jeg trenger ikke noen å bo. Bor du her? Fjola. Jeg forsker inn i trya, trykker dem inn i stedet fysen til. Fyra sitter om nede av tida, sånn i trytta. Oddvar Buksetorsk er klyssepojken som bor alene i denne bakøyet, langt fra sivilisasjonen. Etter 4 år i nøyd har han lært seg å spise hva naturen har å tilby. Er det flestler, eller? Den her er det flestler, eller? Det er bare riktig, eller? Sånn. Hestefjorsk. Det er slik en ensam tilværelse for Oddvar, da det aldri skjer noe. Men plutselig... Hva? Fløytepåse, eller? Fløytepåse? Flytepåse? Fløytepåse? Fløytepåse? En flytepåse fra fastlandet gir Oddvar hopp om å bli funnet, og han tilbyr oss med sin dansrituale. Vi lemner Oddvar og fortsetter vår tur längs kysten upp mot Brøstvorte vid Fjuneflås, da Ollambyen har en kirke.